Vi drømmefangere. Det unge håpet. For selv i midnatt sol finnes en natt. Men vi gir ikke etter. Vi har ikke forlatt vår fantasi, den vi fikk i gave som små barn, da vi fisket drømmer opp av havet i glittrende fiskegarn, da alle sa, drømmene dine, skal du tro på? Se nå. Vi fortsatt fylt av ekte drømmer. Vi har ikke forlatt den skatt vår fantasi selv om noen nå sier vi bør at vi ikke må drømme like stort som før da vi var små. De som mener bekymringene blir mindre hvis du ikke har store ting å håpe på. De som mener vi må legge fantasien til side, bli til noe ordentlig i livet. Men hva ordentlig? For vi hardbarka drømmere. Når kvelden kommer vi allikevel helter i kledd pysj, fordi det sånn en ekte helt rett opp av dyna for å redde skip fra å krasje med skjær. Vi blå alver på skateboard, krusen gjennom dype skoger med tømmerstokker som stier. Vi roper til de som sier at vi ikke kan drømme. Vi drømmefangere. Redder verden fra nød. Vi ser den visner, men våre hjerter mangler ikke glød. Vi kjenner igjen et kvelertak selv når diagnosen sier krybbedød. Vi for unge til å bare forsvinne. Vi skal stå på barrikader for å overvinne det som virkelig teller. Virkelig kjenne etter. Du, kjenn etter. Ikke all medisin kommer i form av tabletter. Ikke alle overskudd kan regnes fram i budsjetter. Vi vil ikke bare være håpet, vi vil være de som utretter. Vårt fargespekter fylles av synet når vi tordner, treffes du og avlyner. Vi vil ikke avlede, men vekke deg fra billedløse netter. Vi unge voksne med åpne armer som omfavner alt det du har glemt du kan se. Vi ikke masker. Hva har vi vel å maskere oss med? Vårt blikk søker inn i en verden laget av deg som drømte for oss. Vi spør, drømmer du fortsatt, eller har du kastet loss? Og hvis ikke, hva drømmer du nå? Vi drømmefangere. Vi famler også i blinde. For selv i midnatt sol finnes en natt. Men vårt unge mot en skatt du ikke må glemme. Vi skal fiske framtiden ut av den dypeste brønn, for vi. For vi har. Vi har fortsatt en drøm. Takk. Tusen takk. Jeg skal ta til som tilhører drømmeverdenen. For dette til de som ikke får sove om natta, som ligger våkne i drømmenes land og venter på at håpet skal bli til noe annet enn savn. De som fylt med toner som aldri blir musikk. Noter som ikke lar seg feste, de har ingen takt. De ikke matematikk, men universets uregjerlige krefter som raser gjennom mørket. De ville hester, de midnatt. Klokka 1, 2, 3, før lyset kommer, det de som vil se seg inn i det som lukket for dagens vanedannende rutiner og regler som gjør at du aldri den som griner på kontoret når verden smeller. Dagen har lært at følelser ikke gjelder der, men om natten finnes det ingen grenser. Mørket det som renser synet ditt for, nei, nei, gutt, dette må bli slutt, for mørket stormer inn i stua, åpner alt, lar deg gripe om trua du har for vår verden, tross all dens uro og splintrende våpen. For midt iblant ulykken finnes dåpen. Dette stille øyeblikket hvor du dyppes i vann, vaskes, klargjøres for herringenes ville trang til å ville vrenge ditt undrende sinn til noe som kun eksisterer i lyset. Derfor dette til de som har blikket de ikke kan fryse, men som jager spørsmålene. Også de som ikke har svar, de som lurer på om kjærligheten gir, eller om den tar.
om evigheten er noe vi alle har, om den kun gis gjennom å bli noens mor eller far. Dette til de som bare vil være et menneske for andre menneskers skyld. Høre historiene deres, se hvor de har vandret, hva de har gjort, og om de har angret på noe. Så derfor dette til de som ikke får sove om natta. Når vinden leker med høstløvet, skyene drar over himmelen med nattestøvet, da ligger de våkne, øyner åpne, fordi deres kropper hjem til alt det som ikke hører hjemme noe sted, alt det som vi andre vil kvitte oss med. De har lovet å ta vare på de sovende. De har avlagt en ed. De dagens mulighet til å kjenne fred. Tusen takk.